Hei på folkens, hjertelig velkommen tilbake til Nerks her. I dag er det onsdag, og i dag lurer jeg på en ting. Hva har du lyst til å se på kanalen fremover? Det finnes jo massevis av spillere ute som kan spille. Så jeg vil lytte, hva skal vi spille fremover? Spørsmål nummer to. Hva lurer du på? Altså, hvis du har et spørsmål, sånn... Eller hvis du har lyst til å stille meg et spørsmål, så gjør du det i kommentarfeltet under. For da vil jeg, i morgen, så kommer jeg til å lage en video der jeg besvarer alle spørsmålene. Så det blir sånn, sånn Q&A eller noe sånt, om du kan kalle det for det. Så det var to ting. Tre ting. Eller siste tingen da. Hvis du er observant nok, så ser du det at jeg har byttet banner på kanalen min. Helt riktig, jeg har laget en ny banner. Og i tillegg til det, så har det også dukket opp en liten figur på høyre siden av banneren. Og det er... et motiv som per i dag er laget på et t-skjorte. Og det finnes også flere t-skjorte. Hvis du er litt observant, så ser du at det ligger en liten sånn spreadshirt-link oppe i banneren min, som du kan trykke på. Hvis du går inn der, så kan du faktisk kjøpe skjorte. T-skjorte fra, som er med mine motiv på, som jeg har fått laget selv, og de er veldig kule. Synes jeg for deg selv. Jeg har ikke kjøpt meg, eller jeg har ventet på at det skal komme til meg nå snart. Da får jeg egen sånn, egen skjorte. Så hvis du har lyst til å støtte kanalen min, og støtte det arbeidet som jeg gjør, så gjerne kjøp skjorte. Hvis ikke, så vil det bli giveaway på skjorte etter hvert, når jeg får mine skjorte snart. Så, men vi skal ikke lenger henge oss opp i det. Du vet at jeg får at det er der oppe, så da kommer det en egen video på det litt senere, på akkurat kun det. Så. Tre ting da, i dag. Det var altså, legg en kommentar på hvilket spill du skal spille. Har du et spørsmål, still det i kommentarfeltet det også. Og sjekk ut t-skjortebutikken som er ute nå. Så får du gi meg tilbakemelding om hva du syns. Jeg syns at det blir veldig kul, og håper at du har lyst til å støtte meg i det jobben jeg gjør på YouTube. Ja. Så, det var egentlig det. Håper jeg at jeg gleder meg til å lese kommentarene under nå, og så håper jeg at det kommer noen gode spørsmål, og gode forslag til spill, selvfølgelig. Så ses vi i morgen. Ha det bra!